Dette er historien om et land. Et stort land som hadde enormt med rikdommer og velstand og bygde seg opp. Landet var medlem i et fellesskap for land, men folket skulle ha en avstemning på om de skulle forbli i denne organisasjonen eller ikke. Well, at 20 minutes to 5, we can now say the decision taken in 1975 by this country to join the common market has been reversed by this referendum. But above all, this will require strong, determined and committed leadership. I think the country requires fresh leadership to take it in this direction. Hele verdens media omtalte dette fenomenet som hashtag so long and thanks for all the fish exit. Landets nåværende leder trakk seg, for han følte at det var et veldig feil trekk, og landet trengte desperat nye ledere. Og da var det noen som stilte opp. We need to build a wall, and it has to be built quickly. The greatest builder is me, and I would build the greatest wall you have ever seen. I don't think they like me very much. Landet var i krise, og det gikk nesten under. Noen trenger å bygge dette opp igjen. Hvem kan det være? Dette er en stor krise. Hello. Som du skjønner, så trenger landet hjelp. Din hjelp. Men det er så ikke handler om politikk i det hele tatt. Det handler om spill, nemlig brettspill. Velkommen til Brettspill med Tarikras. I dag skal jeg snakke om spillet Crysis. Dette er et spill om et land eller en by som har hatt skikkelig storhetstid. Men plutselig så traff det en vegg, og du fikk en økonomisk krise, og det er virkelig på bånd. Nå er det opp til deg og andre spillere til å bygge opp den byen her i fellesskap. Men hvis dere sløser for mye på ressursene, så vil byen gå enda mer i bunn og gå helt konkurs, og alle taper. Dette er ikke et samarbeidsspill, men noen kan sørge for at spillet slutter sånn hvis byen går konkurs. Så det må ikke skje. Dette det er bare en prototype, så alle komponentene som er her, det er ikke representabelt for det endelige produktet, og du kan sjekke nå på Kickstarter allerede og se hvordan det skal bli. Men bare se på spillet, spiller det samme, selv om komponentene vil variere litt fra det endelige produktet. I spillet her så setter du ut dine arbeidere på forskjellige plasser, og de forskjellige plassene gjør forskjellige ting. Så dette er et spill som er såkalt worker placement, at du har arbeidere du setter ut for å få noe igjen etterpå. Så her setter du ut arbeidere en etter en i den turrekkefølgen som står her. Og etterpå når alle er satt ut, så tar vi arbeideren inn igjen og får det, de godene som vi står på og betaler kostnader eventuelt. Så det du skal gjøre her, det er å kjøpe fabrikker eller produksjonsenheter og få arbeidere til å jobbe der. Skaffe de nødvendige ressursene for, for at det skal aktivisere den fabrikken. Og selge det til slutt til eksport og tjene penger og tjene poeng. Og gjøre byen rikere igjen. Så dette er et klassisk worker placement-spill, men det har veldig fine måter å gjøre ting på. De handlingene her, de fungerer veldig godt. I begynnelsen av hver runde så trekker du et hendelsekort. Og hendelsen er enten grønn, gul eller rød, avhengig av den økonomiske statusen til byen akkurat nå. Og det er et sånt spor her som viser hvor den statusen er. Denne statusen er påvirket av deres poeng og hvordan dere ligger an i forhold til målet. Og hver runde så vil målet øke hele tiden. Kravene for å oppnå byens storhet er veldig godt definert på et kort som viser hvilken runde du er på, hvilke kort du skal spille med, og hva målet er for noe. Så her kan du se antall spillere du har, og hvilken vanskelighetsgrad du skal ha. Du kan ha lett, medium eller hardt vanskelighetsgrad, og hardt er ganske vanskelig, der skal du være ganske flinke spillere her. Men disse kortene her trekkes først, avhengig av hvilket nivå du er på akkurat nå, og så går vi deretter videre. Så, hver spiller har da sine lagerhus, som har da visse begrensninger på hvor mye de kan lage av hver type ressurs. Men du begynner å spille uten noe som helst. Men etter hvert så vil du få fabrikker, du vil få gårder, du vil få kraftverk, og du bygger opp en motor. Og hvert kort er tydelig illustrert med hvilke arbeider du trenger å ha, og hvilke utbytte du får, og hva kostnaden på kortene er for noe. Så alle kortene er veldig fine, godt illustrert, og viser nøyaktig hva du trenger. Og ikke minst så er de store og gode kort. Det liker jeg veldig godt. Det er et skikkelig flott spill å se på, og det er gøy å samle inn store ting. Så du bygger en motor, rett og slett, du bygger deg opp fra ingenting til masse, og du føler kontroll. Men det er så mange valg på brettet. Du har 14 handlingspunkter du skal gå gjennom, men det er ikke alle som er nyttig til enhver tid. Og du tenker, hæ, hvis jeg går der, så kan ikke han gå der. Og så må du hele tiden vurdere hva de andre spillene kommer til å gjøre. Du må være først, rekkefølgen har veldig mye å si, særlig med 5 spillere. Og
Ja, det er så mye, mange valg, men allikevel så klikker så godt sammen når du først forstår spillet hvordan det fungerer, og ja, det er en sånn fornøyelse å bygge seg opp fra ingenting til masse, og det er, sånn, det er du som er årsaken til om det går bra eller ikke, og det liker jeg godt. Alle handlingene gir mening, og de går, rekkefølgen er viktig også. Spillerekkefølgen er meget viktig i fem spillere, for da, å være femte mann til å sette ut denne beina der, du kjenner at, nei, det her vil jeg ikke. Så du kan da endre spillerekkefølgen, men det koster en handling å gjøre det. For startspillerekkefølgen, den blir helt lik med mindre noen endrer på han. Men det er litt sånn kostbart også, for han ene beideren, han vil du gjerne bruke til noe annet, men du vil gjerne ha førstevalget neste runde, kanskje. Du kan spille kort underveis i spillet, som vil gi deg egenskaper som hjelper deg, men ikke hjelper dine motstandere. Av og til kan du sabotere motstandere med å gå i streik eller noe, og det er ikke så greit å få en streik smelt i fleisen på deg. Så veldig mye her kan skje, men det som... Åh, alt klikker så godt, synes jeg. Jeg liker det spillet veldig godt, jeg må si det. Og med fem spillere og med en spiller, altså, spillet har samme flyten, tar lenger tid med fem spillere selvfølgelig, men det er mye gøyere interaksjon med mange spillere, og du føler virkelig at det er trangt om brettet. Og tre spillere, så er det litt mer taktisk igjen da, for da er det ikke så mange forandringer på brettet, og du kan legge litt med planer utifra hva du kan se på de andre spillere, for det er litt lettere å følge med. Så jeg synes spillet fungerer veldig bra. Jeg har ikke prøvd med to spillere enda, så det er det eneste å se, men jeg tipper det er ganske bra der også, fordi når det fungerer med en spiller og fem spillere, så føler jeg at alt imellom også går veldig fint. Men Crysis, et spill som er på Kickstarter nå, og jeg anbefaler det sterkt, og jeg gleder meg til at jeg får den endelige utgaven, så jeg kan spille det igjen. Og det er et spill som jeg liksom blir trukket til, jeg har lyst til å spille det igjen til. Jeg skal ta en runde til, liksom. Og så er det gøy å gå konkurs også, for da, nei, ikke gjør det, da, nå ødelegger du for resten, og så spiller jeg ferdig på 1, 2, 3. Og spillet for hardt, det er virkelig hardt. Alle må gå inn skikkelig hardt for å klare dette her, og ja, det er et kjekt spill, jeg liker det veldig godt. Greit. Det var det for denne gang i Brettspillet Takas. Takk for at du så på, og jeg håper å se igjen i neste episode.